Dette barnet ser hvor gøy mor og far har det med å hoppe. Så han flesker til og hopper selv. Videoen har gått viralt etter å ha blitt publisert på Instagram, og selv om det gikk bra med barnet, har kritikken haglet. Moren til barnet, som kaller seg for Svetta Ananas, svarer på kritikken. Foreldrene våre hadde ikke smarttelefoner. Jeg husker veldig godt hvordan vi fløy fra skapene og ned til senga. Faren til gutten, Bonor Andrei, forteller Dagbladet at de ofte hopper med barna deres foran kamera, men at hoppet til sønnen ikke var planlagt. Han påpeker igjen til slutt at alt gikk bra med barnet.